Familien skal være vår trygge havn, en kilde til kjærlighet og ubetinget støtte. Men noen ganger lurer en stille fiende innenfor, som sakte forgifter de forholdene som holder oss oppe, misunnelse. Som ugress i en vakker hage, kan den slå rot og spre seg, og kvele gleden vår. Vi tenker kanskje på misunnelse som noe vi opplever med venner eller kollegaer, men det kan være spesielt ødeleggende innen familiebånd. Misunnelse i en familie kan være subtil, skjult bak smil og tilsynelatende uskyldige kommentarer. Det er ofte forkledd som beundring eller bekymring. Men under overflaten ligger en smertefull sannhet. Følelsen av at noen andre i familien har noe vi mangler og desperat ønsker oss, enten det er suksess, eiendeler, talenter eller til og med kjærlighet. Denne misunnelsen kan ulme i årevis, usagt og uerkjent. Det kan føre til bitterhet, nag og til og med fremmedgjøring. Men å erkjenne det for hva det er det første skrittet mot å overvinne dens tærende effekter. Akkurat som vi ikke ville ignorert et termitangrep i huset vårt, kan vi ikke la misunnelse spise seg inn i fundamentet til familiene våre. Vi må forstå at misunnelse er en naturlig menneskelig følelse. Alle opplever det fra tid til annen. Det er hvordan vi velger å håndtere det som utgjør hele forskjellen. Ved å bringe det fram i lyset, kommunisere ærlig og praktisere empati, kan vi forhindre at misunnelse ødelegger kjærligheten og samholdet som skal prege familiene våre. Misunnelse, som en snikende sykdom, kan være vanskelig å diagnostisere i starten. Den gjemmer seg ofte bak tilsynelatende harmløs oppførsel og kommentarer. Men akkurat som en lege ser etter symptomer for å identifisere en sykdom, kan vi lære å gjenkjenne de avslørende tegnene på misunnelse i familiene våre. Et vanlig tegn er konstant sammenligning. Når et familiemedlem konstant måler sine prestasjoner, eiendeler eller til og med forhold opp mot et annet familiemedlem, kan det være et rødt flagg. Disse sammenligningene er ofte ledsaget av negative kommentarer, forkledd som vitser eller baksnakking. Et annet tegn er mangel på ekte glede over andres suksess. Mens ekte glede over et familiemedlems prestasjoner kommer naturlig, kan misunnelse manifestere seg som falsk lykke eller til og med likegyldighet. Denne mangelen på støtte kan være sårende og skape avstand mellom familiemedlemmer. Misunnelse kan også manifestere seg som konkurranse, noen ganger til en usunn grad. Litt vennlig konkurranse mellom søsken kan være normalt, men når det blir tvangsmessig eller drevet av ønsket om å overgå den andre personen, kan det være et tegn på dypere misunnelse. Til slutt, vær oppmerksom på hvordan kommunikasjonsmønstre endrer seg. Virker det som om et bestemt familiemedlem alltid styrer samtalen mot sine egne prestasjoner, bagatelliserer de andres prestasjoner, eller finner subtile måter å bringe oppmerksomheten tilbake til seg selv? Dette kan være tegn på at misunnelse er i spill. Misunnelse slår ofte rot i den fruktbare jorden av sammenligning. Vi lever i en verden som konstant oppfordrer oss til å sammenligne oss med andre. Fra sosiale medier fylt med perfekte liv til samfunnets forventninger om suksess og lykke, er det lett å falle i fellen og tro at alle andre har det bedre enn oss. Innen familier kan disse sammenligningene forsterkes. Vi vokser opp med våre søsken, konstant bevisst på deres prestasjoner, talenter og til og med deres oppfattede feil. Som barn kan vi ha følt misunnelse overfor et søsken som utmerket seg i sport, skole eller musikk. Som voksne kan disse sammenligningene bli enda mer komplekse. Vi kan misunne et søskens karrieresuksess, deres materielle eiendeler, deres tilsynelatende perfekte ekteskap, eller til og med deres evne til å sjonglere foreldrerollen med letthet. Jo nærmere vi er noen, desto mer sannsynlig er det at vi sammenligner oss med dem, og desto mer smertefulle kan disse sammenligningene være. Det er viktig å huske at disse sammenligningene ofte er basert på ufullstendig informasjon. Vi ser høydepunktene i andres liv, både på nett og offline, mens vi forblir uvitende om kampene, usikkerhetene og utfordringene de møter bak lukkede dører. Dessuten ignorerer disse sammenligningene de unike styrkene og egenskapene som hvert individ bringer til bordet. At et søsken utmerker seg på et område, reduserer ikke verdien og verdien av andres talenter og bidrag. Del 4. Sjalusiens pris, når misunnelse blir giftig. Hvis den ikke blir erkjent og adressert, kan misunnelse ulme og vokse og forvandles til noe mye mer destruktivt, sjalusi.
Mens misunnelse er ønsket om noe noen andre har, går sjalusi et skritt videre. Det er frykten for å miste noe vi har, kjærlighet, status, oppmerksomhet, til den personen vi misunner. Denne sjalusien kan forgifte forhold, gjøre søsken til rivaler, sette foreldre opp mot barn, og til og med rive fra hverandre en gang så sammensveisede familier. Det kan manifestere seg i en rekke giftige atferder, fra passive aggressive kommentarer og sabotasje til direkte fiendtlighet og manipulasjon. I noen tilfeller kan sjalusi drive en kile mellom familiemedlemmer, føre til at de trekker seg unna hverandre og skape et klima av mistillit og mistenksomhet. Det kan føre til sårende krangler, anstrengte forhold og til og med permanent fremmedgjøring. Virkningen av denne giftigheten strekker seg utover de involverte individene. Barn, spesielt, er følsomme for spenning og konflikt innen familieenheten. Å være vitne til at foreldrene eller søsknene deres blir fortært av misunnelse og sjalusi kan være forvirrende og følelsesmessig skadelig. Å bryte ut av denne destruktive syklusen krever ærlighet, selvinnsikt og en vilje til å konfrontere roten til problemet. Det krever at man erkjenner de skadelige effektene av misunnelse og sjalusi og tar et bevisst valg om å dyrke sunnere, mer støttende forhold. Del 5. En splittet familie. Stillhetens kvelende tyngde. Ofte er det mest skadelige aspektet ved misunnelse i familier stillheten som omgir den. Vi kan skamme oss over disse følelsene i frykt for å bli dømt eller avvist av våre kjære. Vi kan være bekymret for å forårsake konflikt eller såre menneskene vi bryr oss om. Men denne stillheten lar bare misunnelsen ulme og bli sterkere. Den skaper et miljø av uuttalt bitterhet, der sanne følelser maskeres og kommunikasjonen blir anstrengt. Som et hus med termitangrep forsvinner ikke problemet ved å ignorere det. Det lar det bare forårsake mer skade. Tyngden av denne stillheten kan være knusende. Det kan føre til følelser av isolasjon, misforståelser og bitterhet. Det kan hindre oss i å søke støtte fra menneskene som burde være våre nærmeste allierte. Å bryte denne stillheten er avgjørende for helbredelse og vekst. Det krever mot, sårbarhet og en vilje til å ha vanskelige samtaler. Men det er i disse vanskelige samtalene at sann forståelse og empati kan oppstå.